Jeg tror det er en gammel kyss. Hallo folkens, og velkommen til en ny videoluke-uke. Så i dagens video så er det faktisk en unboxing, og det er at jeg åpner en pakke fra Shinsight. Jeg vet ikke, men jeg tror leveringstiden til Shinsight hadde blitt sånn 10-40 ganger bedre, for at det tok bare sånn en uke å få den her. Good improvement. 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 Så jeg tenkte å åpne pakka her på kamera, så... Så her har vi liksom da selve pakka, og... Og jeg tror jeg husker litt hva jeg bestilte, men ikke helt, så... Dette blir spennende. Så vi kan vel egentlig bare åpne. Så her er det det første jeg finner på. Jeg tror det er en genser, og den her har jeg gledet meg skikkelig masse til. Ok, den genseren her har jeg gledet meg dritt masse til, men det er rett og slett bare en sånn svart turtleneck-genser. Oi, der ble det lys i ahoo. Sånn her, og så er det liksom en vanlig genser, en svart en. Og den er så fin. Herregud, den var faktisk skikkelig fin. Utrolig fin, og den var skikkelig myk også. Herregud, og jeg kommer forresten til å linke alle produktene ned i infoboksen. Og jeg har prøvd sånn responsa for å ha et fast samarbeid med Shinsight, som de sender meg klær hver måned. Neste jeg finner her, det er den her, og den ser spennende ut. Kommer en sånn ziplock-pose, eller hva det er. Der er den hettegenser, og den har sånn her leopardmønster, og den var faktisk dritfin. Den er egentlig bare sånn leopardhette, og så en leopardarm av på midten sin. Og ja, jeg vet ikke, jeg passer egentlig ikke så godt med leopardgreier, men vi krysser fingrene for at jeg passer den her, ikke sant? Det er egentlig også veldig fin. Det var litt rart stoff egentlig, men ja, bare sånn vanlig, ganske tynt stoff, så liksom kul bukse. Ja, jeg vet ikke, men jeg synes denne buksa er veldig fint. Jeg vet ikke helt om dette er akkurat en sånn type jeg tror det, men kan hen. Det er sånn, og så er den sånn knappe oppe her, så er den egentlig bare helt vanlig svart nedover. Og den ser egentlig litt kort ut, for at alle buksene fra sånne her steder er skikkelig kort. Men den ser egentlig også veldig fin ut. Ja, so far so good. Jeg synes egentlig den har vært skikkelig fin, så bak så har den bare noen sånn fake lommegreier going on. Og foran så er det ekte lomme også, den her så egentlig veldig fin ut igjen. Herregud, jeg er skikkelig fornøyd med. Og det siste her, det er bare bestilt det settet her, og... Ok, så det settet her, det var litt sånn på, fordi de andre tingene er jeg veldig fornøyd med, jeg har ikke prøvd det. En hettegenser og en bukse i samme sett. Og en hettegenser er sånn hvit og svart, litt sånn... Hva heter det? Cut-off, eller, ja, nei, jeg vet ikke, det var i hvert fall sånn. Ja, jeg vet ikke, den her så egentlig ganske billig ut, eller den var liksom litt sånn billig i stoffet, og så har den nesten litt sånn nuppe allerede, og så var den litt sånn... Nei, jeg vet ikke, den så bare ganske billig ut, men jeg vet ikke, jeg har ikke prøvd den da, så... We'll see! Så det var egentlig videoen her, den ble veldig kort, men jeg håper ikke likte den uansett. Veldig fornøyd med alle ting her, unntatt det setter der, er litt sånn, men vi får prøve å se hvordan det er. Så håper dere likte denne her, gjerne gi den en thumbs up, og husk å kommentere, for at dere har blitt litt dårlige til å kommentere det siste. Og nå som jeg har sånn en video hver dag i desember, så er det viktig. Så det er viktig at dere er keeping up the motivation i nå, så... Og så snakkes vi for en ny video om bra. Ha det bra!